Ja, da er vi på vei mot grensene til Suomi i Finland. Den veien skal vi nå. Vi har kjørt en stund, men det er en bra bit igjen. Ikke så aldri verst på. Litt dårlig, litt whiteout. Der hvor det ikke er trær. Litt grann motvind, men ikke mye. Så vidt litt nedrev i lufta. Ellers fine forhold. Ja. Ja, Hønja. Jeg blir litt sliten nå, ja. Vært mye stigning her også, sånn jævla rottensnø vi kom borti. Det ble jo slit. Men nå tror jeg det verste er gjort. Verste er gjort nå. Har vi et fjell her. Bak oss er et skar vi skal igjennom. Jeg håper om at det skal gå greit. Det blir litt nedoverpakke helt på slutten, før vi når målet. Det blir nok bra. Starter med bilen fra Harstad om morgenen. Stian Yttergard skal være med på denne fjellekspedisjonen. Men han starter ikke fra Målselv før etter jobbslutt. Så jeg regner ikke med at Stian kommer til leirplassen før etter at det er blitt mørkt. Det er meldt veldig sterk vind som skal komme fra midnatt. Men allerede før jeg kommer fram til leirplassen begynner det å blåse. Vinden blir bare sterkere og sterkere. Jeg har med det største ekspedisjonsteltet til helsport, Svalbard 6. De har masse duk og veldig lange kryssstenger. Det er ikke et telt som er meningen jeg skal sette opp alene. Jeg får tredd inn 2 stenger, men jeg får mer og mer problem. De 2 siste stengene får jeg ikke på plass. Til slutt må jeg bare kjøre den største bulken over forteltet. Det blir så vidt et lite rom til hundene i forteltet, og liggeplass til meg og Stian. Det ble ganske heftig her ute på Grei. Ja. Og vi får han Stian på besøk i teltet. Han kom litt til slutt. Ja da. Og han gikk på rekordtid. Han gikk jo faen nesten fortere med hunder. Men jeg hadde en video før hvor han slet å få opp teltet, og det gikk ikke. Det er bare satt opp noen nødprovisorier, så det ble sterkt vind å holde på alene. Bare håper vi at ryggfestene holder. Vi overlever denne natten. Han er skikkelig sterk. Det er det man kan kalle for uvær på fjellet.
lenge vi holder oss tørr og har konjak I glaset, så skal vi vel stå han av. Skal vi stå han av da? Har jeg fortalt deg når jeg møtte han Jens Blod Hansen? Du har jo denne filmen din inne på Børselfjellet. Ja. Det jo legendarisk. Det jo, jeg har jo bøker av han. Og jeg pratet mye med ham, og da fortalte han veldig mye sånne interessante historier. Hadde du kjennskap til han fra før av da du møtte han? Ja, jeg visste om I bøker. Jeg tror jeg hadde lest en bok av han, og noen artikler. Jeg visste jo veldig godt hvem det var når han presenterte seg. For meg så var det jo helt fantastisk. Ja, faen. Det er jo virkelig en legende, liksom. Har du noen gang vært kritisk til på en måte det du driver med og det du liker å trekkes mot med de her turene innover fjell og vidde og villmark I alle helvetes slags værforhold Det var et veldig godt spørsmål, Stian. Men det var I bryllupserklæringen min før jeg giftet meg med henne. Så sa jeg til at jeg prøver over en ting til, men jeg kommer til å være mye borte. Og det løftet jeg holdt. Super. Og der har Jeg har vært mye borte på turer. Ja. Og det jeg fortsatt. Jeg holdt tro på stand-by med det løftet. Neste dag det fullstendig vindstille. Etter hvert blir teltet satt opp mer skikkelig. Det var en brutal start på morgenen her. Ja. Røska ut av sin tilværelse I sovepose. Her det faen meg liv. Jeg måtte bort og kjenne, jeg så ingenting på stikka, den var helt I ro. Du må bare faen håpe at det ikke en lake. Ja. Ikke du får samme skuffelse som jeg fikk. Ikke så jævlig svær, men nå. Nå? Ja da! Ja, jeg godkjent den der. Det godkjent. Ja, steike. Ja, gratulerer. Ja, takk for det. Faen, både rypa og røya. Ja, det ikke verst. Du har jo vært dyktig. Ja, men I fargen. Ja, fantastisk farge. Steike ta, altså. Så. Det var helt signalrød. Ja. Ja, det bare å følge med, hunder. Kose dere. Fantastiske forhold, vindstille og varmegrader. Men dere kan ha det så fint på fjellet.
Den er samme size. Det er småfinnhold jeg har funnet med. Det vandrer reinsdyrflokker ikke langt unna leiren vår. Derfor ferdes det en del reindriftssamer i området som har oppsyn med dyra. De stopper opp og prater med oss når de drar forbi leiren. Nå er det Ole som har stoppet ved teltet. Han forteller at det ligger 3 reinsdyrkadaver på hver sin kant i fjellene, ganske nært leiren vår. Det er derfor vi ser og hører ravn i området. Her som ellers i Nord-Norge har smelting og isdanning i sneen gjort beiteområder utilgjengelig for reinsdyr. Derfor kjører de jevnlig ut sekker med kraftfôr. Ole forteller at han nå er på vei nordover mot Solo-Jabri. Dæven, der for det. Der for det. Det var standardstørrelsen. Det er bare å slippe ned og prøve på nytt igjen. Håper for snoringen. Og sammen så var han fortalt han hadde tatt løya på 3 kilo akkurat her. Med stang på sommeren. Ja, det er stor fisk. Jeg går på høyre siden av, og så går du på venstre siden. Sett!
Ingen falt. Det får fjær ifra den igjen, som jeg skjøt på. Ja, flink, Ronja. Du fant jo en hel kull her. En Ronja. Ja, fantastisk. Det kan jo ligge gjenliggere, og det er sjelden om vinteren, men man vet nå aldri. Gjorde du det, ja? Yes. Ah, flink, Ronja. Jeg søker. Jeg søker. Det er dokk der, ja. Ja. Ja, nei, den får nok. Vi bare fortsetter den veien vi gikk. Så det spennende ut her inne, hunder. Det er en fin avdeling vi har her. Ja, det har jo ikke så verst avdeling dere heller. Vi har noen god tomleplass der ute. Det er det jo forhold. Ja, veldig fine forhold her å være stihold. Veldig fine forhold å være stiholdhund. Palass og tumle seg på. Og mat har dere fått, og blir gode og mett i magen, alle sammen. Så Da blir det entrecôte til middag i dag. entrecôte og ris. Og ris, det blir fine greier. Det skal vel forhåpentligvis bli brukbart. Så. Ja, en stekfisk, men stor var den ikke. Ja, det var første. Ja, det er den første. Gratulerer. Det er i gang, takk. Jeg håper du klarer å berge den. Ja, det vil tiden vise. Det har vært mye stang ut. Det har det.
Satan. Der! Den var jo nydelig. Der var den! Der fikk vi endelig sorten. Ja, men det var det vi har ventet noen timer på nå, så. Gratulerer, jævlig bra. Takk skal du ha. Dæven, hvor ille. Han var fin, hvor rød, flott farge det var på den. Veldig fin farge. Hele ytterkanten av krattet der den. Tenker du der så vi kom ut i går? Ja, og så går For bare det? på motsatt vei, oppover mot den lava. Ja, Langs denne elva. det tror jeg er en lur strategi. Ja, så får man jo kanskje. For jeg har litt sånn trua på de her farene. Ja, Du ja. så jo der i går. Og. Ja, hun var jo der. Vi prøver på det. Ja, det kan vi godt. Og så bare tar vi oss noen sikksakker vi oss bare gjennom Hele beltet. Der, fjellrypa. Ja! Der er to. Helvete, jeg får det. Jeg tror det var oss han reagerte på. Ja. Ja da, det... Ja, flink han, ja. Ja, søkke! Da skal jeg skyte, og så tar du på nytt. Ja, du skal bare ta først. Hit! Helvete, jeg var litt for sen, for hun begynte å flyge. Ja, nå er det rett før sola synker bakom fjellet. Jeg har bare et halvt minutt igjen med sol her nå. Her er jo. Og da regner jeg med at det fort vil bli kjøligere. Det har vært fantastisk fint og mildt i dag. Det blir jo kjøligere for det er klar himmel. Stian, han er nå ute og jakter ennå. Jeg ble tørst og skulle ta meg av hunder også. Mack og Matti satt jo igjen i pulken her og betta fast. Her går han Stian og jakter. Tok seg en ekstra runde. Vi var borte en hel flokk med rype på slutten, men de var håpløse her.
Seg og lut. Men jeg har ikke hørt noe skudd siden vi skilte, så vi kan ha klart å komme på hold. Mye gåing for ingenting. Ingen skudd hørt. Det var nesten. Var det borti noen? Jeg holdt på å levere her borte i krottet. Jeg gikk opp et kull til. Åja, gjorde du det? Ja, der borte. Helt i inneren. Åja, akkurat.